Sammen med resten av landslaget landet Petter Northug i Frankfurt i formiddag. Og gikk med det rett inn i sin egen lille mesterskapsboble. Merker at den har gått inn i bobla, ja. Men det er jo sunt. Det er jo sånn det skal være. Etter nesten 4 uker uten konkurranse er det på med arbeidsklærne igjen. Foran alle de store og viktige rennene går Northug inn i sin lille verden. Og oppholder seg mest for seg selv og snakker lite. Nå er det alvor, og det merkes på omgivelsene. Hvordan er han inn i den boblen? Nei, Petter sier veldig lite. Veldig konsentrert og fokusert og vet hva det her dreier seg om og bryr seg veldig lite om det rundt omkring. Niklas Dyrhaug har trent mye med løperen som har vunnet absolutt alt, bare ikke Tour de Ski. I år tror trønderen barrieren brytes. Jeg tror Petter vinner. Han har fått forberedt seg godt i år og ser sterk ut. Men det spørs om Petter Northug får være like mye fred de neste dagene. For Tour de Ski er et sirkus han elsker.